Min favorittemballasje, jeg tror kanskje det avokadoemballasjen. Jeg synes den veldig fin. Når vi jobber i en sånn stor bedrift som BAMA, så det utrolig mange ulike emballasjeløsninger. Og de skal jo dekke mange ulike behov til ulike brukergrupper. Avokado kan selges løst hvis den umoden, mens dette produktet som spisemodent trenger beskyttelse. Så her har vi utviklet en helt plastfri emballasje. Med det har vi spart 38 tonn plast. Det vi ganske stolte av. Nå skal vi ned på labben og se hvordan vi gjennomfører tester på emballasje. I dag skal vi se på paprika. Holdbarsjekken et testsystem for valg av emballasje. Vi startet med det fordi at det var så stort fokus på plast, og vi tenkte at vi må kunne dokumentere om et produkt trenger plast eller ikke, for å kunne kommunisere det til forbruker. Vi kan teste for eksempel et produkt uten emballasje, i plast og i fiber, og så finne ut hva som den beste løsningen. Det jeg tenkte å gjøre i 3 uker da, for å sjekke vektsvinn og sånn. Den paprikaen holder kanskje 4 uker på 10,5 grader. 62 den, og så 276. Sammenligne hvordan de oppfører seg gjennom en lagringstid under ulike temperaturforhold, som skal simulere produktets reise fra pakking til forbruk. På denne måten så kan vi hindre matsvinn ved å velge den riktige emballasjen til hvert produkt. Dette produktet har vi testet i holdbarsjekken. Vi har klart å finne frem til en ny gjenvinnbar film som vi tidligere ikke hadde en god løsning på. I holdbarsjekken så var vi også opptatt av å finne ut hva forbrukerne er opptatt av når det gjelder kommunikasjon om emballasje. Og det vi fant ut var blant annet at det bedre å fortelle forbrukeren at et produkt pakket i plast for mindre matsvinn enn å si at produktet emballert for bedre holdbarhet. Si det som det med andre ord. Når vi jobber med nye løsninger så det jo sånn at vi noen ganger kan spare litt ved å endre emballasjen, rett og slett ved at vi bruker mindre materiale. Andre ganger så må vi kanskje investere i en ny pakkemaskin fordi vi skal lage en fiberemballasje i stedet for en plastemballasje. Vi må på en måte ha med hele verdikjeden til å liksom være villige til å se på dette over tid. Hvis man ser på totalen, så vil det jo lønne seg i lengden. Vi må jo dit. Vi i BAMA veldig stolte av å ha kuttet nesten 140 tonn plast i fjor, og i tillegg 683 tonn papp. Og så vi også veldig fornøyde med at vi har 84% fornybar emballasje. Det betyr ikke at vi i mål. Vi kommer til å fortsette å jobbe videre med dette. Så bare følg med.